Atle at gengur jöknun en part av Samuels bok. Hette nekka som hever mel i uimar nu i flere måneder. Hette her vi Samuel, profet i domara, og Dølvor Saul og mest David og konge. Og jeg tykker at det nekk tjokken å lære av sånn her. Men Gustav for etnas med til så noe helt annet. Grundarleie under ötlun hesson her til at God frelser mennesker. God 80 gamle paktene menn som han har utvalgt og tjenest og syne. Og til han også gjørst i det. Men grundarleie under tog til at vi kjenner Jesus som okkara frelsere og har god tid til å godkjent til at vi hjelperleiser syndere i okken sjølven, men at God har elsket okken kvannanstekene, så at han har frelst okken via djeva Jesus til bøt for syndere okkara. Og apostelen Paulus sier øyne stedene at det ikke langer han som lever, men livet som han nå lever i halten, lever han og trunne av sånn gods. Og så sier han ikke som er dama så vel. Han sier, han som elsker meg og gav seg sjølven for meg. Og det underfullt at vite at sånner hans livande gods, han som har skapt alt, som vi suttja her i dagligdenen, skal være gaur ved okken. Han skal elske okken. Det så underfullt at vite, og alle tar sannløykar og lærdomar i han djever okken i åresøynen øysene undrunar verst og negverst fyrir okken. Jeg husker om at begynner vi 4 Samuels bok og i 1. kapitlet, og jeg hadde ikke at jeg leser noe tid, kunne lese det, og det ikke til å gjøre, lese Samuels bøkene, ta dit koma å være frie, og suttja gå så negv her til okken ødla lære av. Vi leser her 1. Samuels bok om en kone. Hun gift, men øyre ikke baden. Og til å være tørres av større sorg, særlig gamle paktene, og med 4 kommer at det ennå i det, sorg fra konen. Så vi vet alle koner som for eksempel røysa 9 øyne og 2 og flere ferier. 4 jeg kunne åknast av baden. Og det ikke kostnadslest, men det innsett her, og det gjør det hentan kona nøysene. Hanna, kona Elkana, og i Rama, Taims, Sofim stendte det. Men hun visste da hentan kona. Hun får bia. Og så stendte det at hun stendte her i halvdjedommen og bier til Herren. Eli domare, vet han var en gammel medvår, men han som skiljer passer jo på halvdjedommen her. Og han sier at hun bier, og hever henne, men hun sier som at det ikke til. Han helder at hun drukken, men det ikke det, sier hun. Men hun bier Herren om at hun skal få en son. Og til å vite at han som bier til Herren og virkelig tror at han skal høre bønner til høyre alltid, men han sverer dem ikke alltid. Så det som vi ikke det. Men det gjør det vi han, og jeg tar i hånd, når jeg 17 kommer etter og i halvdjedommen, her som de
ta sier hon vi Eli at her soneren som ber Herren om, og jeg sier vi Herren at fikk jeg en sånn, så skulle jeg gjøre honom, Herren om han attor. Og nå de her vi honom, det så vel Eli, her du dronjen som jeg ber om. Og det var kanskje det beste som hun kunne gjøre, for jeg hentet en luttelig alvan som hun i vinst. Og vi leser så om det at han vokser opp her, tja Eli domare. Og for å gjøre kjøtt jeg ble om til andre kapittel, så leser vi det at han var avvanter og var, jeg var ikke sinter kommet, 2-3 år kanskje. Ja, så for mamma Sara, og papen sjølvande, og i at her som de var, la tøyr var og Eli, og hun hei vissar en luttlan kappa stendet. Vi kan undras om at Bibelen nevner et så dagligdags ting som en kappa til en smadrong. Men det er et særlig viri og en særlig lærer til okkara, og i det øysene heter her at mamma hansara hei en kappa vi til hansara. Det stendur at han brukte at han gikk i lovkyrstlig av løret. Det var innanfor kappan. Og leser vi om prestene i gamle paktene, så stendte det her at det tar skulle være i lovkyrstlig av løret. Og som jeg fortalte, så var det ikke øtlen beskåret, eller hvert fall ikke øtlen avlagt. Det kan skal være tog at dette her løret var dyrere klæja gänga och invandligt. Men hesen kappen som Hanna Seima i luttla dronjes øynon, han luktes kappan som Eli var i. Presteren. Og det var det som hon ville lägga vekt av mamma Hansara, at han skulle være prester Herren, så nei vuktan til Herren. Og det var det som hon skulle beie for hon sjølven, for Samuel, takk at leinan, og for Eli, og alle som kom i her, skulle søtja at hesen drongeren i vukter Herren, han skal være prester. Og det stender at kvarjon are kom, så hver som drongeren vaks, så ble kappen for løytil, men så hei han ikke en kappa til Lazar. Og vi husker om hva vi vet som foreldre, tid, som mammer, som øya bøten og kanskje komme øya da hvis noe tøyer etter. Hva tid gjør vi luttelig bøten tikkere. Hva tid innskja for bøten og tikkere og hva tid lærer deg. Til nekva sier at det sier dem om veier gods. Det som Bibelen lærer, og ikke nær sagt dette tvattle som nekko heva. Jeg tar ikke mengene på at jeg høyre badna sendingar og anna. Det fytlet da vi nissen og trøtlen og så var nekka. Det gir ikke nekka vørninger av djeven luttlom badne. Men heldur hit da fortelja dem om hva Bibelen sier. Hva Samuel opplevde her og i halvdjedommen tja Eli domare. Og så lød det synder om David også. Vi leser om David at han var sønner Isai. Og så vi kan ha synder hvor Isai så vet at papi hans øyder åpet. Og ja, og abbi hans øyder Boas. Lenka bjansar øyde Boas. Ikke rett, som jeg sier jo. Og hesen Boas var ungen almindelig med. Han giftest vid Ruth, som vi leser om i Ruths bok, og hun var heller ikke noe almindelig jenta.
hon fikk en høyla bøk i Bibelen kallet etter seg, Ruths bøk. Og vi leser oss om her, at hon var Moabit kvinna, Ruth var hun kallet. Hon kom vi nå om i Vermøvsøyne, så hon kom atter til Betlehem etter å ha boet i Moab i noen år, her som drangene sine nå om seg var deier, og øyntorra var gifte ved hese Ruth. Hon var altså åndsja. Hun var ung åndsja. Og at Boas var mykvante med å lese vid øysene om til at ta og i Ruth for ut at sanka, som det gjør det ta av døven. For her var nekka til mattene, så kom hun og ekren til Boas. Og her var negg arbeidsfelt, beidronger og jenter. Og så sa han det, så lekste Boas til kvulter som Bibelen malber seg, og drangene la seg soner hans herre. På åpet stendet da. Han teker vi etter papen, og så Isai at han pape Davids. Og kjenner vi jødene rett, så oknen vattla minka i hånden torra. Det er at ova jødene ser vel at sykja fyri at oknen er ikke minka. Så at Isai, pape David, sikkert vil jeg mykvante med over. Men kvart, vi leser om det i Samuel vitjar hus og Isais, og skal få en av drøntgen her som han kan salva til kong, så genga tjej bodjaner fram undan David. David var nummer 8 og i rettjene av sinen Isais. Og til kunne vi først litt lokken at kjente dronker fikk ikke større arv. Og til så ikke vi døsne 17, da David sier at han har lytt i at høye og være fattaker. Så at han var ikke båren til noe kongadøme og så måte, men som vi leser øsene, som Herren sier vi Samuel, da han at jeg salva den første fødte, at Herren hygger ikke at utkjøntene, men at hjertet. Vi leser øsene om da og David salva til kong, at Chile og Israel var ringt. Og i 3. kapitlet, og for det samme språk leser vi det, at År Herrens var kjølsamt at høymon døven, og sjøner var får. Det var vanlig skosmål. Og i skriften djever tøyene ta. Og vi leser øsene om hvordan ringt Chile var, ta og Saul og ta skulle fære i Barde, og i møte Filisteren, og i møte Goliat. At det hei ønsken spjaut og svør utan bæra Jonathan og Saul. Hva hine menner har haft, det vet jeg ikke. Men det har hatt så ikke våpen som Filister hatt. Så jeg vil lese øsene om at Filister hatt nok av tog. Det har hatt Jans Meier, det som Israelsmenn ikke hatt. Det har hatt Filister sist fire at ønsken Jans Meier vær i Israel ta. Så det var ytla start, og da kunne vi bedre skilja til at ønsken tårte høsla vi Goliat, eller vi herren i høver. Det her var bare 2 menn som hadde virkelig herrevåpen, eller kroksvåpen. Strøye stod i middelen Israelsmenn og Goliat, og Filister. Og Filister i Bibelen en mynd av høymenen som vi lever i det, tog avvirskan som høymeren hever, og okken som tryggvande av Guds folk og i det som Israelsmenn var å ta, og igjen for så vidt. Men vi bedre stater enn Israelsmenn.
Tog at okkon tarvar ikkje svør og spjaut. Vi tar mer enn nok av svøren og det. Om vi leser i Efeserbrevn 6, så sier Bibelen her at svørene Guds år Guds. Det svør. Og bønner. Og til at vi beter har vi nok av, så at vi betre stater i tørvås. Men framan undan Heson, da leser vi om ta og Samuel salvar David, og da stender det da og David var salvar, og kom ante Herrans iver han. Og samstundes vikur ante Herrans fra Saul. Det var en katastrofe, en vannlukka for Saul ta at anti-herrans vik fra hon. Og så det også når vi okkon ta, og vi koma til trygg, ta vi være godsbøt, godsfolk få vid anta gods, og i okkon. Han skal være ui tykkon, og tja tykkon, sier Jesus, og gode djeve at ante gods hever samme avvirskan og okkon, som hun heie av den unga mannen David, at han var salvaver til å lese vid negvom. Og i Apostlasøvene 13, alltid der, ja, stender en setning som alltid nok så avhåverter, ta i Paulus og Barnabas og i Antiochia og tala til folket her. Det stender at det stender vers 36, og her sier Paulus i røven, jeg sier noe annet øsene. Han tar seg om de lyfter som Herren har givet David, og Israelsmenn sette støren prøys på David. Det leser vi nekv om. Men her sier Paulus, David såna jo, ta og han, og i lyst og i syne, hei tant rage gods. Heter her at og i lyst og i syne, tjena rage gods. Det må være en ikke støva for en unga mann, få til skosmal. Og jeg husker, jeg undres av hvordan nekver av okkon må ha finnet slukt skosmal. Jeg vet vel at det nekver menn som jeg har kjent, som hatt kunne være sagt om. Jeg tar tante gode og lyst og i syn. Men det gjør det David så en særlig en hatt. Og for å gjøre kjøtt av, så leser vi at ta og han David var salvaver, ante gods var kommet i hverandre, og bodjar hans var farner ut i partiene, sammen med Saul og møte filisteren, så stendte det at papi hans han kattlet han inn fra seiafilten her som han passet i seien, og til han gjørst ta og han, eller ta og Samuel kom at salvan, til han passet i små fæger, og med dem har det så vel at hyrar her var størst plass i skriftene. Og det må være et særligt som i sambandet vi hyrar og sier. Vi har mitt noen vi kvart men som får at du sier, og det ett kjennet og så vel, og så tar dova, tås om hettar sambandet i middelen tar og seien, og hvordan og tar kunne være til hjelp for seien, og så nøyert kreatur, som i seg selv det så hjelperleis. Og det just det som vi og i oss selv vi fullkomlige hjelperleis, ta i filister her i åk. Men papi han sa da, bei han færa vidja brøversøyner, og han gav honom en rikvi av mæte som han skulle ha vid til bodjanar. Og jo, David får det.
Men han var ikke vel mottidgen. Eldste bodjan så skjeldar han ut her, han kommer, hva vil du her? Og så sier han at han bæg øntor og alt møveligt. Brukslar han yngsta bodja søyne som var kommet til hans at djev noe med. Og øysen i hattar en mynd som søyne passar ekvelia vel. Bibelen så saman tvinna fra byrjanen i til endan. Vi leser i Johannes 8 om at Jesus kom, God sendte sånn til gjerrar. Og så leser vi at han kom, men han sa ekne, tog og ikke mot ham. Men tøymen som tog mot ham gav han mått av være bøten gods. Så løs stier, kan man si, av Bibelen, atlan veien seg selv i kjøkkenen. Og jeg husker ofte om øysen, ta for eksempel Rydgemauer var kommet og i pøynesteg her, og han samskifter ved Abraham som vi leser om i Lukas. Ta sier Rydgemauer at let Lazarus være atter til Botjamøyner. Og av være tøy, så tøy ikke komme i hentan steg i øysene. Og Abraham svarer honom, tøy av Moses og profetene, trykk var det ikke tøymon, så trykk var det heller ikke om anker kjemer fra dem og deg. Mundi Abraham sier osann at det passer det ikke som Abraham sier. Jo, det passer. Så sannheten at han som ikke vil trykva Moses og profeten, han kan heller ikke trykva noen øren som i sambandet vi god. Og øysene og Jesus tar seg vi hinar av en til Emmaus. Da stender han utleie skriftene 4 tøym. Og hjertet tøym brente. Hvert måtte Herren sier vidt tøyr. Måtte han ikke ta seg om Moses og profetene, om Samuel, om David og så fram etter. Jo, jeg sånn løt jo i tøy. Det var det som tøyr ta seg om. Og ta så Elia, Bodje David, Elio og Sjeldan, så leser vi at David, han finner seg 5 støyner, og slungeband som han i vi, og en task. Og så løs fer han imot det som veldig av kappen. Ikke omtalt om Goliath, sier vi, han helt det at en hundur, til å komme med meg ved en stav i hånden, og jeg har sør og spjøt og alt mulig. Kapitlet det der inn, smadronger. Men David visste hva han gjort. Bibelen han sier nettopp om nekrar menn, at tar det trena så og jeg kastet stein ved slungebandet, at det rakte harfot. Akkurat hans i årene nøyder på Bibelen. Jeg minns akkurat nå hva det stender, men de kunne løyde etter det, finne det. Og det også er at David har gjort, da han har passet seg inn, her var god tog at øve seg vid sårene, at trene seg og kaste støyner, og det kom honom til hjelper. Og det er ofte når vi spekulerer på hvor han skulle ta 5 støyner, og anker kommentarer som jeg har lyst sier til at det skulle være tjekjen oppe til 5 Mosebøkene som David kjente. Det kan skal være ikke størst annet av sånne skriften av døven enn just Mosebøkene. Og han skulle ta en stein for hver bøk, og så nøtte han bare en stein. Og det var nok til at fedla Goliath, som en mynd av den ønta. Og vi vet at Jesus i øyemørsene var avlåpen av Satan sjølven. Ta nøtte han bare 5. Mosebok. Han som bibelkritikkere nå av døven sier ikke skal være i Bibelen. Hun skal ikke være her, sier jeg tar. Men Herren nøtte bare
citerar i ett skriftsted hver jeg ferner i djevene leip åan, ur 5. Mosebok, og her alltid at han stempla i henne rettelige vel, som høyrande til høyla og skrifter. Og dette skulle være til som David heivissar. Kanskje han også sier at hvis den første støynen mislukkas, så har vi en annan. Og så en 3, og så en 4. Men som sagt, hun er nødt til å spære den øynene og gå i et fall. Og så gjerne kjenner vi søvn. Men så leser vi om en solskins søv i Samuels bok. Da i Goliat var felt og stendet at Jonathan, son og Saul, som var kronprinser faktisk, han var eldste son og Sauls, båren til kongadømme etter papan, etter øtlund menneskelion, atlan og etla avsetting. Jeg tar vel så gøy, Jonathan kommer, elsker David stendet da, som sine ekne sal. Og her leser vi om henne Jonathan. Han er veldig almindelig rett hoksande med oss. Han var ikke oversjuker innan David, og at han langt å ta anei at her er han som skal teke arven etter papa. Og han elsker i David ikke bare i åren, men det stender at han gav honom kappan som han var oi. Og så må det også her klæge søyne, enda svørsutt, båasøyn og beltesøyt gav han David. Altså han lærte seg faktisk ur, fordi at djeva vinesøynen David er alt det beste som han åt. At David var i Raigods da han feltet Goliat, det er ivarsett ikke ut. At ungen annar tørde jeg bergast ved Goliat, åttan hesten ungen mæveren som var kommet her av vitja brøversøyne. Og ta i en ytterlig anten for å virke av Saul, hvert ut av hver rettelige, vet jeg ikke, til øyene meninger om det som jeg vil se, men nok som til at han ble, han ble skizofrener for det første. Han helt at David la seg et løyven, som var så lengt fra sannløkene som det kom til å være, og tog rundt i han av bøyna for David. Det kanskje vært øvensjuka øysene. Det en sjuka, en ringsjuka som vi mennesker ofte plavast av. Det øvensjuk. Men David hei ikke bare gavene av slånja ved støynen, han også ære gaver som vi njøta godt av her i kvöld, og det han tog vel å spille på instrument. Det stender at han tog vel å spille på hørspo. Og ta oss ringalevere Saul, så var det øyneste som kunne lina han, og hans myskoløt, og det var ta i David, spalte jo på hørspo 4 hånd, men hvordan lønner Saul hånd og det? Jo, øyne for i David sitter og spiller 4 igjen, ta teker hans fjøt sutt og kastet det etter David, og atler rekene og hjertet, men heldigvis, det helt anker håndene iver hånden, så at spjøte for vi søgene av. Og så leser vi om flere ferier, hvordan viner hans Jonathan bjarkar hånden undan papan. Han teker alltid David i forsvær. Han sier David hva til Saul atlar og hva han og hvordan alt dette. Og så tåser han også vi pappa så dette, hvor han ligger David et løyven, og han ikke oppe på det. Og vi leser oss om ta, og David hever møveløykar 4 at drepa Saul. Bæge og i hettelen, tar vi over og bæger. Her stender at David
og menn hans har ført inn i en hettel, inn i bottenen. Og nekket han av til, ta vi Saul i hølene av tøymen, vi 3000 utvalgte mannen som skulle bøyne for David. Så han heier tross alt en 600 manns, og i fylke vi ser, men som elskar David og hylte seg til hans. Og ta Saul kommer inn i hettelet, da stender han kom inn i ekne ørender, og leier kappan fra seg. Og ta fer David og skjer hodne av kappan og tja Saul. Og tar som var vi honom, etja han til, nå det Herren hever givet Saul i hendet tøyner drepa nå. Men David sier nei, at det kan han ikke gjøre, tog at Saul salva i Herrens. Det tøyte negg i egen av David at Herren hei salva Saul til kong. Og særlig vi at spæra Saul begge ta og for øysene visste David hvordan og Herren rådde og løyve hans hvordan han var og i rai gods og i øtlen som han gjørte, særlig av de første tøyene. Og 17 øysene ta og Saul visne så med tro til som mannen var kommet elta David. Det stender at han var i en Wagnerborg. Og ta for David og Abisai, sistna badnansara, inn her som tar lov og svøv om nottene. Og det stender at Herren hei lete fastan svøvn fettla av Saul og mennene som kjønner var. Men begge herhautingen Abner og flere menn til Saul lov her rundt han han og svøv og likevel kom til tar fære her og teka svøre når jeg spjøte til Saul som stod nere i hjørnet. Og så tar Saul vakna i og David var kommet ned og lengt fra honom så råper David av han og så leser vi om samtalt her av mittelen til øysene, gruppen til å lese om hvordan hin ønte kan heve makt iver mennesken her og døv. Det stender at ta i David råper av Saul om det at hver svøret til at Saul, jeg har det her, og ta sier Saul, det to, sønner min David, og det stender han skærer til å gråte. For han hørte Malia i David. Og atter ta som før lovet han at han skulle ikke søke etter natt. Og det gjør han heller ikke. Vi leser ikke om at han rønte å forkomme David, at han har hentet han tilbord. Men således høymeren, og således hin ante, ta i han fær, innpass og løyve i okkara. Da det ikke ikke marsk fire hvert og han kan avvirka og hvert skeia og i filisterne okkara døven gjøre til vita vid løytjo. Nå kanskje onkra tikk og spyr hvert kommer rett okkur vi i seg her gamle hendingene hvor vi tås hadde til. Men så at jeg siterer et skriftsted til Rombraunen. Her stender det at alt som Aure skriver okkur til lærdom og rattløying. Og således øysene hentan her søvan om hesa mennene så avmettelig negg at lære av. Som jeg sier til Kniani, at jeg har hokset om at det flere måneder, og jeg kan godt si at det bare vekser og vekser så hver som jeg leste. Begge avværinger, avminninger, etjaner, om alt det som henter her som mannen, og som kan hente mer og åkken vi, og om alt annet som vi skulle slippe undan.
det er ikke tog til så nekv, men at vi leser om at Saul gjør det flere misstøk. Han akta ikke år Herren, som Samuel sier. Og enden vet han at Samuel bryter fela ved Sauls ende da. Samuel ville ikke suttja Saul atter lykka til deg av det søgn. Så Samuel syrte om Saul. Men Herren engreier at han har gjort Saul til kong i Israel. Herren engreier at det er øyelig kraftet århald i. Det måtte være en sorg for Herren at suttja hvordan salva i hansara bär sig att hvordan han vann virt i år Herren som han har givet Saul i Jöknon Samuel profet. Men så läser vi om att och Samuel har brått samfället vid Saul att ta för David till Samuel. Här som Samuel är i Rama och i Gilead, nej, inte Gilead, han var i Israel. Och tar bara förra till Nabat. Och Nabat är det lite plats tatt vi här som Samuel bodde. Och ur skriften tja Jöten och Talmud var det sagt att det var här som Samuel profeter ståna i profetaskolan. Vi läser om profetaskolan flera för 17 kongaboken och krönikboken. Men här var det Samuel av första sinnet börja i detta som man kallar för profetaskolan. Och till att läsa vi då om i Samuelsboken att det var flera som var här. Och här i mitten för David och till mynta i David mer än näka anna samfälla hans här vid Samuel, den gamla visa mannen som först Eli hade lagt allt ner och som han visste och dödde. Eli var inte kvar som helst, han var domare i falska herran, så tar vi näka särskilt att domare. Men Samuel är inte väl vid lära av Eli och Herren tog sig vid Samuel. För exempel tar han salva i tøy. Och detta leie Samuel östen ner och igen den unga mannen. David var rättlig ungur ta han kom till Nabat här till Samuel. Så vi läser om att han var bara 30 år till han blev konkur, detta var Arnhamn. Så han var mer ganska mycket i 20 ta. Och han har tid väl vi lär. Och för att göra kött är också det nästa som faktiskt stor händning som vi läser om i Löjve Davids vet här att han kom i samband vid hyranar till Nabal och Abigail här och i en plats som det kallar för Karmel. Tar man inte att det var fjället Karmel men en lite plats och en öron steg här som negg gräs var negg säga filter här låg ösne. Det är negg vi säger när till Nabal. Och tar att hjälpt hyren och till Nabal att välja att se 4 000 kreaturer. Vi som känner sig inte säger vid att det är att säga dem av väl affärer imsa väger tar lite inte alltid så väl samman. Men tar att det passar väl och passar in till Nabal och så alltid att man tider av sammanhängen att ta med manglar mät och sända så David sänds några män till Nabal tar här klippt sägen och här var varsler här om att det var tajmen och det som tar här. Och Nabal vet
viser de fra seg ved ljøten år. Men dette for Abigail, kona Nabal, høyre, og det har vært sagt om henne at hun vøker og vitig kvinne. Og hun gjør kjøtt av å samle nækka sammen og føre møte David til Davids vi som her. Og hun kommer så her og at hun vitig suttja vid av tog som hun sier vid David. Og at hun vøker kanskje heller ikke være så ointeressant for han, unga mannen. Men lika mykje til stendur har noe helt kjølsamt og i samme språken her til og i kapittel 25. Her mittelen Anna sier Abigail vid David i vers 29. Skulle nu anker røst seg jakstra til og lytja ter etter løyvenen, så skal løyv Harramons være fjalt og flotse, hinna livande til Harran og gode tøyn. Og dette kanskje første fer i Bibelen, at så bøgnløyes verur sipa til at et løyv etter dette, saman vi god. Tog det så avhåverst at lese dette her, som hentan kvinnan sier vi David. Og så vet David hvordan det for vi sambandet torra. At da Nabal var deier, og så giftast de. Men for å gjøre kjøttet av atter, så leser vi om en dag ta og Samuel deier, Israel er sistan, og han var en konkur, og det stender at om det tøyene at kongen vene via færre barde, var han verand i Jerusalem. Og det var ikke til stedet jeg da vi skulle være. Men han sendte Joab fyrir seg, og selv slappar han av her kongshøttene. Og så fer han eia Batsebe, og til kjenner vi til søvnene, og hva til førte til. Det var en vannlukka fyrir David, alt det som hendte her. Og han ikke bare gjør det, han sekan og i håret, som var en stor synd i Israel, men også i fløyre falt av en drap i morgen. Han faktisk myrte Uria, mannen til Batsebo. Så han gav Joab bo om å sette han her som bare var her. Og det visser at ikke bare Uria fall, men fløyre av Israel fotle sammen vi honom. Så David var bøgnløyes volden til at nekver Israelsmenn døye her. Og sjálvant, nå han ikke rai gods, det helt skjønnelig. Nå det han sjálvor som styrer. Og så leser vi om at natten kommer til han og hever et honom. Og sier om en av mannen som måtte Hesebei, jeg bare seier. Og David løper opp på en av veien og sier at han skal lette løyv. Og vet ikke at det i seg selv han får til deg det om. Men det affæren som var vita, og fylkene av tøy som han i gjørst. Og til det som jeg sier kvalt, Arne Djevest, at det stender først i gamle paktene, at det som mennesker så var kjent til hesta, men Paulus ender til det, da han skrev til Galaterne, at det som mennesker så var skal til hesta, og det gjelder også i det for åkken, at vi slipper ikke undan til naturlig lov, kunne vi si, at så var vi og i holden noen som det stender her, det vil si, og i møte gode og vilje hans, så kommer vi at heste av de øysene. Og det gjør det David og en syrkelig mål.
Vi kunne spyrja oss at hvert var urslit av sånn her. Til lesa vi om i fyrre sammansbok. Jeg har det første hendingen 18 år til at natten er vi ikke David, til at eldste soner David voldteke systsøyne. Og det var en øyelig smøyter for David at soner hans at den eldste skulle bære seg så et. Og ikke nok vi til, men en 2 år 18 år, så teker en annan soner hans kanskje en som David heldte særlig av nekve av, Absalom. Han dreper henne bodja søyn. Og til vita hvordan en pape kunne føle seg ta i bodjane for å drepe hver annan. Og så fram til nekve sånne hendingar som David må heste av tog at han er så ytla. Øyelig og alvarsamt. Og så spør jeg vidt, hvert så hever så god oppgivet David. Er David ikke langer øyra i Guds? Jo, Herren er skjera, nøye røyker. Han er ikke livet av nøyda David, høyast alt. Tog at 18 og alt dette. Leser vi om at skalte David, han er skrivet nekva salmer. Arene kosser. Vi leser om salmen til Boan som han ikke ta i Saul og Jonathan var deir. Han syrtes og Saran omtar Boar. Men så 18 natt her, så leser vi for eksempel om i salmen i Øynaltrus, hvordan han enkrer det som han har gjort. Hvordan han kallar av god om firegjøving og alt dette her. Og så gjerne fløyre æra salmer. Salmer 23 som vi kjenner så vel om hyran. Salmer 40 og fløyre. Hese salmer som har vært tusenvis av mennesker til sykning og trøst som David sang 18 natt til at han har gjort det så stor og synd. Og av tog kunne vi lære at Herren gjør ikke opp her. At nøyde okken selv om vi gjør negg og gal. Lät okken minnes til det. Lät okken nøyde tar møveløyker som Herren gjør okken. Han som sier at ånden gav noen bikar av kaldt og vattnet hvis det var, og han skulle få løn. Han gjør øysene i okken løn, selv om vi mengen gjør det som vi ikke øye gjør, selv om vi gjør det som skøfter, men han kan sikne okken som han gjør det ved David, at han nå til at han har gjort det så større synd. Ta ikke David, så er det inteslige salmer, som har vært millioner av folk til sykning. Nå, jeg vet at jeg har ikke dova at bare ta fram, men Herren skal sikne det til dere ødel. Og få at jeg kunne lese skriftene til at det er det som styrker dere, det som kan halte dere og røye gods. Så langt som vi er her, til Herren hever en oppgave til en og hver av dere. Det er ikke evig om det. Om det så bare er å gjøre og øren og bikar av kaldt og vatten, så er det nækka som er i rei Herrens. Herren sikner og kunne ødle for en annen søyt. Amen.